Just a little bit of the friend. Kjapt under da, kom igjen, alt der. Bra, en til da. Ta god tid. En til bare. Kom igjen, Øy. Alt der. Kjapt under, kom igjen. Yes, nydelig. Kom igjen nå! Så er det her! Kom igjen, press den ut, press den ut! Bra! Ready, go.